Ladies and gentlemen, the lines are closed and it's now impossible to vote. In just a few minutes, we will reveal the names of the 10 songs that you have chosen for the final. Are you ready to continue the show? Are you ready to continue the show? Andreas? Are you ready? Yes, I'm talking to you. Come on, Andreas, please join us. Likheten med I den første semifinalen, så det den menneskelige stemma som tema for dette innslaget. Det I bunn og grunn den som fører alle de 39 deltakerlandene sammen til Eurovision Song Contest. Og skru gjennom opp lyden nå, for her får dere virkelig høre hva denne stemma vår dug til.
Welcome people to Norway. Det var gutten på plass, gitt. Tusen takk til Andreas og alle de andre for denne fantastiske turen.